Der, ja. Jeg kan ikke vant med oppgressing her da, men... Finner du deg til rette i stolen nå, programleder? Ja, god dag og dag. Det var egentlig ganske behagelig for, liksom. Ja, bra. Ja, nå vet du hvordan jeg sitter der. Og vær så god. Ja, takk, takk. Da den heter diktet Facebook. Er du ikke på Facebook, sa han Hagbert til å snubbe, og hadde fått seg en sånn laptop til jul? Og er det uvant kost å få såpass servert fra gamle gubber, så jeg synes noe han Hagbert var litt kul. Men når snubba hadde signet inn med full profil og bilder, og et par av 40 venner hadde hun fått. Så mens de satt der, kom det inn en forespørsel fra Hilde, og en kar han Hagbert synes var en fjott. Men på Facebook trenger man ikke å være ordentlig venn, så snubba aksepterte og la han til. Men for gamle hadde fått sukk for seg, så kunne hun faktisk kjenne at han Hagbert sto og snøste litt frem og med. Han sto og kikket bort på skjermen før han kremte litt og sa, «Hva tid farsken blir du kjent med han der?» «Jøda, han helser når vi treffes på myren nå og da, så synes jeg han både kjekk og svær.» Nå har Hagbert fått seg konto og aktiv også han, og sender venneforespørsel til de fleste. Ja, på Facebook får du venner, og der går det meste an, og du holder oppdatert, ja, på det meste. Og når han Hagbert er på reise, så legger han ofte ut om opplevelsene han har på turen sin, og legger ut både der, bilder der han gjør seg til og står og lager trut, mens han broderer ut både om mat og vin. Ja, på Facebook leves livet, og sånn er det med det. Men er du ikke der, så er det ingen fare. For vi liker deg selv om du ikke blir med, har blitt med i den store overfladiske herskaren. Veldig bra, Remi. Ja.